filmen med bare 2 minutter. Det er det som er poppis. Ja. Hallo? Hallo! Velkommen til Newton-rommet, uten at det er Newton-rommet, for det er heimekontor, og det er heime. Ja. Det her er kona mi. Mm-hmm. Du kan introdusere deg selv. Mitt navn er Kristine, jeg er kona til Kenny. Nå er jo dere heime, men selv om dere er heime, så må dere lære noe. Og det er derfor vi lager disse videoene her. Fordi at vi vil at dere skal lære noe. Men dere må jo kommentere hva er det dere har lyst til å lære. Men det er kanskje dere har gjort til den første videoen, så derfor er kona mi her. Og da skal vi ta hva kona mi har lyst til å lære. Og hva er det? 2 hours later. Jeg skal komme med noen eksempel. For eksempel, okay. Kanskje du lurer på hvor langt unna klarer man egentlig å være når man blåser ut lyset? Hun klarte det derfra. Det var cirka... Hvem vet? Hva er greia med ballonger? 2 hours later. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Ja. Du lurer ikke på det jeg lurer på. Hva lurer du på? Hva har du lyst til å lære? Ja. Jeg har lyst til å lære om nordlyset. Hvorfor er nordlyset så fint? Det er ikke sikkert alle vet hva nordlys er for noe, da. Ja, men det får vi vise. Et nordlys ser sånn ut. Ja, ja, det var lurt. Så har vi sånn. Ja. Et nordlys ser sånn ut. Eller det kan også se sånn ut. Da prøver vi å forklare det. Ja, jeg vil nå si at nordlyset er så fint, fordi det er litt sånn ulike farger, og så beveger det seg så fint. Men hvorfor er det sånn? Hva er det NASA sier om saken? Jo, det begynner med at sola på en måte raper ut en gass av elektrisk ladde partikler. What? Og noen av disse partiklene kommer seg inn i magnetfeltet til jorda, og ned til atmosfæra rundt Nordpol og Sørpol. Og der krasjer de på en måte med gasser i atmosfæra vår. Krasjer de med oksygen, kan vi få grønn og rød. Og krasjer de med nitrogen, kan vi få blå og lilla. Derfor får vi ulike farger, og siden det på en måte krasjes rundt omkring i atmosfæra, så beveger lyset seg så fint rundt omkring. Tenk på det neste gang du ser nordlys. Ja. My name is Nell. Hello everyone there at home. Today's homework is to comment down below. Okay, thank you.